Jeg heter Janne Therese Vikander, og er daglig leder i Edens Hage. Vi er et nøytralt senter som står for samarbeid og utvikling. Vi har funnet en ny teori, den nøytrale, altomfattende teori, som omfatter alt fra den minste detalj ned til DNA og helt opp til mørk materie og mørk energi. I dag skal vi ta for oss litt bare i forhold til DNA. Og en bare enkel lignelse på det. For dette innebærer også en del av den DNA-teorien. Så hvis du tenker at DNA-et og at vi er tre. Og treet har jo sine forgreininger. Og det, som sagt, representerer hele oss. Og her er hovednerven. Det som hittil er kjent, det er bare denne greina. Og den greina her tilsvarer ca. 4%. Den er det forskerne og alt har funnet ut veldig mye om. Og det som er, det at han skulle tro, for de kaller resten søppel-DNA. Det er 96%, ja, som kalles søppel-DNA. Så man har funnet ut nå at det er ikke bare søppel. Da må begynne å se bortenfor greina. For denne behandler de som et helt tre. Og det som er også spesielt da, det er det at hvis man tenker at her er den delen vi kjenner, så vet vi at DNA, det er den originale. Og så har du RNA, som er kopien. Og i celle så har de kommet hit at DNA-et er originalt. Og hva de gjør? Jo, de kopierer DNA-et. Det er aldri en reproduksjon av DNA-et. Det er bare RNA-et som de har lært mye om her. Og det er kopien av RNA-et som blir da dårligere, slik at den cellen blir dårligere for hver celledeling. Det er på grunn av at kopien ikke er ren. Og grunnen til at kopien ikke er ren, det er for at den greina og den til treet her er poda. Og poda betyr det samme som at den er krysset, at her var, la oss si et epletre, men så ble det krysset med et pæretre. Og da vil jo ikke her vi kan forske hvor mye vi vil her, men her er poda med et pæretre. Da vil vi aldri få rene originale strukturen og skjønne den originale genetiske kode som vi mener at vi har funnet. Vi har da kartlagt resterende vi på 96%, som er hele treet. Og det er det som er spesielt med den nøytrale altomfattende teori, DNA-teorien, at det sier noe om hele treet, og ikke bare den forgreininga i oss og i mennesket. Og det vi kanskje burde begynne å se på, det er nettopp å skjønne å gå forbi og få skjønne hva de her poda med. Det må vi skjønne først, og det er vi kartlagt. For så å få tilgangen til resten. Vi legger ut forskjellige videoer etter hvert nå, som sier det her i mange forskjellige vinkler. Her er en ting i DNA-et, det er nervesystemet, det er i forhold til pyramider, det er i forhold til kroppens magiske symboler, sånn som helliggrad og visestein og alt sånt. Alt det her stemmer sammen. Og det igjen sier at hvis vi tror at vi kan og vet så mye når vi bare har 4%, og bare forsterker og kikker på den greina, så må vi kanskje begynne å snu og tenke helt annerledes som vi har gjort. Og vi har brukt 25 år på å finne ut det her. Og nå går vi ut med det. Så vi kommer tilbake til det.